Velkommen. Vi skal i denne filmen se på metode for å finne avstand mellom to linjer i rommet. Det er en litt omstendelig prosess, men hver deletrening er egentlig ganske grei, så det gjelder egentlig bare å huske fremgangsmåten. La oss tenke oss at vi har to linjer. Linje M. Så har vi en annen linje i rommet, linje 1. Disse ligger ikke i planen, disse ligger i rommet. Og det vi er ute etter er å finne avstand mellom disse. Og for å få til det så lager vi oss to punkter. Et punkt P som ligger på linja M, og så har vi et punkt Q som ligger på linja N. Det vi er ute etter, det er å finne da, avstand mellom punktet P og punktet Q. Og disse punktene, de lar vi være slik at den linja som går mellom P og Q, vi kan godt kalle den for PQ-vektor, den skal være 90 grader både på linje M og linje N. Ja, så den linja som går mellom der, den står normalt på både linje M og linje N. Og hvis vi da finner ut lengda av den PQ-vektor, da vil vi også ha avstanden mellom linje M og linje N. Så la oss begynne. Vi tenker oss at linje M er gitt på parameterform følgende uttrykk. X lik T, Y lik 1 pluss T, og Z er lik 2 pluss T. Der har vi uttrykket på parameterform for linje M. Og for linje N så har vi at X er gitt ved følgende 3 pluss S. Da bruker vi S bare for å ha et annet symbol på parameteren. Prinsippet er helt likt. Y er lik S, og Z er lik minus 2S. Slik. For at vi egentlig skal jobbe med det her, så finner vi uttrykket for retningsvektoren VM og VN. Dette er jo vektorer som er parallelle med linjene, kalles for retningsvektor. Og VM-vektor, den finner vi jo ganske enkelt ved å bare se på faktorene foran det leddet med parametre i, altså i dette tilfellet 1, 1 og 2. 1, 1 og 2. Så der har vi VM-vektor, retningsvektoren VM-vektor på koordinatform, og tilsvarende for VN-vektor, da ser vi på faktoren foran parametrene her, og da har vi da 1, 1 og minus 2. 1, 1 og minus 2. Da har vi retningsvektorene her sånn. Kan vi si noe om punktet P og Q? Punktet P, den vil jo litt avhengig, altså de er jo styrt av parametrene her, men punktet P, den ligger da et eller annet sted på den linja her. Så koordinatene til punktet P, som skal ligge på linja M,
de er jo gitt ved parameterfremstillingen. Her, sånn. Så ved å variere t, så vil punktet p ligge på den linja. 1 pluss t og 2 pluss 2t. Så her henter vi bare inn x, y og z-koordinaten, og setter inn da i x, y og z-koordinaten da i for å få koordinaten til punktet p. Fordi her skal vi jo finne verdier for t-siden, slik at vi får plassert p og q riktig, sånn at de står normalt på linjene etter hvert. Tilsvarende for q, da henter vi inn koordinatene herifra. 3 pluss s og minus 2. S. Der. Så da har vi med parameter da, koordinatene til punktet P og Q. Vi har retningsvektorene, og vi har også parameterfremstilling for linjene. La oss begynne med å finne PQ-vektor, altså den vektoren som går fra punktet P til punktet Q. Det vil inneholde parameter, men da finner vi i hvert fall et generelt uttrykk for det, skal vi, det trenger vi etter hvert. PQ-vektoren, den finner vi ved å ta differansen mellom posisjonsvektorene til punktene P og Q. Så vi må ta posisjonsvektoren til punktet Q minus posisjonsvektoren til punktet P. Og i praksis så betyr det at vi tar x-koordinaten til Q, 3 pluss S, og så trekker vi fra x-koordinaten til punktet P. Så da er dette PQ-vektor sin x-koordinaten faktor da, med parametre. Her ser vi har to parametre, så vi er jo enda opp i to ligninger med to ukjente etter hvert, men det kommer litt senere. Ja, vi fortsetter. Da går vi på y, s minus 1 pluss t minus 1 pluss t. Hvis på parentesen her, så blir det riktig med fortegnet. Og til slutt minus 2s minus 2 pluss 2t. Så der. Da så rydder litt opp i den her. PQ-vektoren på koordinatform er da 3 pluss s minus t. S minus 1 minus t for y, og minus 2 s minus 2 minus 2 t som z-koordinat. Ja, det blir litt grumsete det her, men vi skal se at vi kommer ganske greit i mål etter hvert. Det vi skal nå sørge for er at PQ-vektor står 90 grader på både linje M og linje 1. Og det gjør vi ved å sjekke at PQ-vektor er 90 grader på retningsvektorene VM-vektor og VN-vektor. Så det vi skal nå sjekke er at PQ-vektoren står normalt på, er vinkelrett på VM-vektoren. Og det gjør vi, det er ekvivalent med at PQ-vektor prikket med VM-vektor er lik null. Det er sånn vi sjekker det. Og så blir det jo samme fremgangsmåten da for PQ-vektor prikket med VN-vektor, men det kan vi ta etter hvert.
La oss først sjekke at P, Q, vektor prikket med V, M, vektor er lik 0. Og det gjør vi ved å ta P, Q, vektor, som er, det blir litt mye skriving her, 3 pluss S minus T, komma S minus 1 minus T, komma minus 2 S minus 2 minus 2 T. Og det skal prikkes med VM-vektor. Og VM-vektor, den har vi her oppe, 1, 1, 2. Så det skal prikkes med 1, 1 og 2. Slik. Og prikkproduktet, det vil da være x-koordinaten ganget med x-koordinaten pluss y-koordinaten ganget med y-koordinaten, og så videre. Og da vil vi få 3 pluss s minus t ganget med 1 pluss s minus 1 minus t ganget med 1 pluss minus 2 s minus 2 minus 2 t ganget med 2. Og vi fortsetter å løse ut her og regne. Da skal vi se at vi kommer i mål. Da blir dette 3 pluss s minus t pluss s minus 1 minus t. Så må vi være litt forsiktig. Pass på fortegnet her. Minus gange med 2. 4 s minus 4 minus 4 t. Der. Og skal vi se, da samler vi sammen. S pluss S minus 4S er minus 2S. Minus T minus T minus 4T er minus 6T. Og 3 minus 1 minus 4 er minus 2. Altså minus 2s minus 6t minus 2. Og dette skulle være lik 0. Da forenkler vi endra, vi deler bare på 2 på begge sider her, og da har vi uttrykk at minus s minus 3t minus 1 er lik 0. Da har vi et uttrykk som inneholder to ukjente, der PQ-vektor prikket med VM-vektor da er lik 0. Og så må vi gjøre den samme prosessen med PQ-vektor prikket med VM-vektor. Vektor, og så sjekke at den er 0. Og da er fremgangsmåten helt lik. Da har vi at 3 pluss s, 3 pluss s minus t, komma s minus 1 minus t, komma minus 2 s minus 2 minus 2t. Det skal prikkes med VN-vektor. Så skal vi sjekke at det er 0. Og VN-vektor, da går vi oss litt opp igjen her. Den har vi her. Den var 1, 1 og minus 2. 1, 1 og minus 2. Og da er fremgangsmåten helt lik som det vi har gjort her oppe. Og hvis vi regner ut det, da hopper jeg over utregningen her sånn, men da ender vi opp med at 3s pluss t pluss 3 er lik 0, og vi har vår andre ligning,
med to ukjente. Vi er nå klare til å løse de. Skal vi se, jeg skriver det opp en gang til her. Ligningen minus s minus 3t minus 1 er lik 0. Og vår andre ligning med to ukjente er 3s pluss t pluss 3 er lik 0. Og da kan vi bruke, ja, vi kan bruke innsetningsmetoden. Vi tar utgangspunkt i første ligningen her, den er kanskje den enkleste, og det vi gjør da, vi bare flytter den over på motsatt side. Da får vi at s er lik minus 3t minus 1. Og det kan vi da sette inn i ligning 2, og da får vi at 3s innsatt minus 3t minus 1, slik, pluss t pluss 3 er lik 0. Og da har vi, skal vi finne her, vi kan jo gange ut. Vi kan faktisk se det ganske greit her, fordi at her har vi 3 ganget med 1, og der har vi 3. Og da er resten av leddet av t'er, og da bør t være 0, men vi kan gange ut for sikker skyld. Minus 3t minus 3 pluss t pluss 3 er lik 0. Da ser vi at minus 3 og pluss 3 går mot hverandre, og så har vi, ja, da ender vi opp med minus 2t er lik 0, men det betyr jo da at t må være lik 0 for at denne ligningen her skal gå opp. Da vet vi at t er lik 0, og da kan vi jo, ja, vi kan jo ta ligning 2 en gang til, og så setter vi inn t lik 0. Da får vi at 3s pluss t, da setter vi inn 0 der, pluss 3 er lik 0. Da har vi at 3s er lik minus 3, da deler vi på 3 på begge sider, og da har vi at s må være minus 1. Da begynner vi å nærme oss slutten her. Skal vi se, kan jeg bevege meg litt bortover her, for nå vet vi at s er lik minus 1, og vi vet at t, parameteren t er 0. Og det vi skal finne ut nå, er jo p, q, altså linja p, vektoren pq, etter hvert lengden av den. Da har jo vi et uttrykk for den. For den pq-vektoren, den er gitt ved 3 pluss s minus t s minus 1 minus t, og til slutt minus 2 s minus 2 minus 2 t. Det var den. Men nå vet jo vi s og t. Det betyr at p, q, vektoren, da setter vi inn for s og t. Da blir jo det 3 pluss minus 1 minus 0. Minus 1 minus 1 minus 0. Og til slutt, hvis s er minus 1, da blir denne 2 minus 2 minus 0. Regnskriver vi litt. P, Q, 3 minus 1, det er 2. 2. Minus 1 minus 1 minus 0, det er minus 2. Og 2 minus 2 minus 0, det er 0. Så her har vi vektoren PQ,
på koordinatform. Og helt til slutt da, nå skal vi finne avstand mellom linjene, og det betyr at vi må finne lengden av PQ-vektoren. Det er jo da rota av den jan pluss den jan pluss den jan, så da får vi 2 jan pluss minus 2 jan pluss 0 jan. Og da ender vi opp med 4 pluss 4, altså rota av 8. Her sånn. Hvis vi vil, så kan vi skrive 2 rota av 2 ved å trekke ut. Men avstand mellom de to linjene er da 2 rota 2. Dette ble mye regning, men hver enkelt deloppgave er ikke så vanskelig, men det er bare å huske på fremgangsmåten. Så skal dette gå bra med litt trening.